Huset og eiendommen til Georgi ikke ved første øyekast mye annerledes enn andre på den fattige landsbygda i Moldova. Jo, forresten litt annerledes kanskje. For inne blant det som vi karakteriserer som skrap, så står doninger som etter hvert skal bli til nytte. Georgi utdannet til å skru, sveise og hamre. Det han fått nytte av på litt eldre dager. Naboer og andre litt lengre unna kommer med ødelagt redskap som Georgi setter i stand. Hele gårdsplassen full av ting og tang som skal komme andre fattige til gode. Men det skjuler seg mer på eiendommen. Dette soya, 2 år og til god nytte for andre gjøremål som Georgi skulle finne på. Selv om denne mannen har fått operert bort halve ansiktet på grunn av kreft og bærer synlig preg av det, og fattigdommen til tross, så han ikke viljeløs. Arbeidet hans innbringer knappe 500 kroner i måneden. Det kommer godt med i tillegg til pensjonen på omtrent samme beløp. Georgi og kona Tanja, for øvrig hans andre kone, har nemlig gitt seg hen til Herren. Det har ikke bare ført til arbeidslyst, men også giverglede. Om ikke lenge får Tanja og Georgi en svært kort vei til menighetslokalet. Rett nede i veien pastor Viktor Koljak og hans menighet i ferd med å sikre seg dette huset til 120 000 kroner. Det kreves lite arbeid før alt på plass, og i neste måned skal stedet være operativt. Til påske det 100% i drift. Dette blir den femte menigheten som utgår fra hovedmenigheten i Sarata Galbina, men Viktor Koljak har som medlem av pinsebevegelsen i Moldova selv ansvar for 11. Prosjektet i denne landsbyen satt langt inne, for egentlig var det en gammel vinfabrikk litt lenger ned i veien som var ment som kirke. Men eieren skulle ha over 170 000 kroner for stedet, og da var ingenting gjort innvendig. Motstand fra flere, blant annet den russisk-ortodokse kirken, var stor mot Viktor Koljaks nye prosjekt. Men menigheten svarte i stedet med å øke hjelpen til landsbyens fattigste. Det ga frukter. Alt løste seg til det beste, takk Gud, og til en billigere penge for kirkebygget. Så nå det fritt fram for Georgi og Tanja og de cirka 2000 menneskene som bor i denne landsbyen, om de bare venter et par ukers tid. Nice rooster.